Marius Horte, I har lige vundet over Mors Thy. På en skala fra 1 til 10, hvor glad er du lige nu? Jeg er godt tilfreds med det. Det er godt. Avhengig av å få henge med. Nå var jeg ikke helt sikker på hvordan det var på skrivekampen, men det er deilig å komme på tavlen igjen. Så det er faen det største som skjedde! Men det er helt klart superviktig, og det gir en god moral opp til siste kampen. Og en tro på at vi kan ta. Hvis du nu skulle vælge tre ord, der skulle kategorisere kampen, hvad for nogle tre ord skulle så skulle det så være? To point. Vigtigt. Det var godt. Jeg tror, altså, vi ville vinde. Hvordan tror du, fremtiden den ser ud for Lemvig Brøndby Håndbold? Nu er der 6 kampe tilbage, og nu skal vi helst have nogle flere point i, som er den der. Tag en kamp ad gangen, så vi ser det. Ja, så hvis vi kan spille som gang, så er jeg ikke tydelig at vi klarer å holde plassen. Vi har mye i holdet, og vi har bare slitt på å få det ut. Så håper jeg vi kan bygge videre på den seieren her, og ta de neste kampene som kommer. Takk for det.